Hei alle sammen. Nå vi i slutten av februar på Bogstad. Det mye snø. Over en meter. Under snøen så ser det ganske bra ut. Vi har litt grann is, men den av den gode typen, hvor snøen ganske porøs. Så vi relativt optimistiske sett i forhold til videre progresjon. Men jeg tror på en måte at det største utfordringen vår nå, det blir den siste fasen med nedsmelting av snøen, hvor det blir veldig mye vann som skal bort. Og vi kommer til å iverksette tiltak med å rydde mye snø i perioden fremover. Og så håper jeg på at alle sammen benytter de flotte skiforholdene som nå vi har i marka, til å faktisk glede seg litt over det.